Fremmede arter utgjør en betydelig trussel mot naturmangfoldet. Og i Norge har Artsdatabanken ansvaret for å gjennomføre økologiske risikovurderinger av disse artene. Med fremmede arter så mener vi arter som har kommet til Norge med menneskelig hjelp. Noen av disse blir importert med vilje, men andre kommer som blindpassasjerer. Og dette skjer hele tiden. De aller fleste er harmløse, men noen kan forårsake stor skade i naturen. Didenum vexillum. Japansk sjøpung eller havnespy, begge navn som vi bruker på norsk, er en art av bittesmå sekkedyr som danner store tepper på havbunnen og som utkonkurrerer alle andre arter. Dette får alvorlige konsekvenser for naturmangfoldet i norske havområder. Arten har sin opprinnelse i Asia og har spredt seg over hele verden med båttrafikken. I Norge oppdaget vi den for første gang i Stavanger i 2020. Havnespy har allerede okkupert hele havnebassenget i Haugesund og kvalt nesten alt liv rundt seg. Land som Storbritannia og New Zealand har forsket intenst på havnespy. De har forsøkt ulike metoder, inkludert eksplosiver, for å bekjempe denne arten. Dessverre så har lite fungert så langt. Dette er en av de store miljøbombene som er helt uunngåelig for Norge. I takt med at havet blir varmere, og ved god hjelp av skipstrafikk, så er det ikke bare Sør- og Vestlandet som vil bli utsatt. I fremmedartslista vurderes havnespy til svært høy risiko. Dette fordi at den sprer seg raskt, kan gjøre mye skade og har forventet stor økologisk effekt. Kunnskap er helt nødvendig for å kunne forvalte naturen på en bærekraftig måte. Artsdatabanken spiller en viktig rolle i å samle informasjon om fremmede arter, slik at myndighetene kan vurdere tiltak som hindrer spredning i naturen